Hei og velkommen til fredagstipset. I dag skal vi vise hvordan du kan legge inn ukenummer i Outlook. Har du noen gang irritert over å ikke kunne se ukenummerne i Outlook-kalenderen din når du skal legge inn avtaler? I dag skal jeg vise dere hvordan dere kan gjøre dette på en enkel måte. Som du ser så dette en veldig standard Outlook, og det kan være ganske vanskelig å finne frem til hvilken uke du skal legge inn avtaler. Hvis du får et spørsmål om å legge inn en avtale i for eksempel uke 52 eller 22 eller 19. Hvis man da går på fil, alternativer, kalender, klarer vi til visningsalternativer og trykker da for vis ukenummeret. Og trykker opp på. Og du ser at ukenummerne dukker opp på venstre side av kalenderen. Da kan du lett identifisere hvilken uke det er du skal lage avtalen i, uten å måtte stresse rundt for å finne ut hvilken uke du kan snakke om. La oss ta det en gang til. Først går du på fil, alternativer, kalender, undervisningsalternativer vil du finne vis ukenummeret, bonusvisning og i datavelgelen. Trykk OK, og ukenummeret vil dukke opp til venstre i kalenderen. Det var alt for i dag. Har du noen tips vi kan bruke neste fredagstips, send det inn til tips@ags.no. Og trenger du hjelp med noen dataproblemer eller andre henvendelser, send det til support@ags.no. Takk for i dag!